Hallo, mitt navn er Epic Skills. Jeg spiller Minecraft og litt sånt. Bare at jeg har ikke fått meg HDPVR til PlayStation 3. Men jeg skal skaffe meg PlayStation 4. Ja, tilbake til det jeg er nå. Jeg har egentlig, dette er egentlig min venn og jeg sin server. Og en lillebror hans, tror jeg. Her er egentlig noe jeg bygde til min venn. Som blogger på, Jonas Mini Mario. Bare gå og subbe han. Det bare står i beskrivelsen. Ja. Jeg hadde egentlig... jeg bygde egentlig første spawnen. Men den ser du jo... den fucka seg opp litt. Så... ja. Ja, men ja. Jeg hadde sett veldig stor pris på at dere hadde joinet serveren. Det er ikke noe plugins, bare at det er bare slash kill. Egentlig så er... vi har ikke fått noen plugins enda, men det får vi snart. IP'en er mcrhmork.no. Jeg skriver også description, eller beskrivelsen. Ja, det er egentlig ikke så veldig mye å snakke om. Det er, jeg skal legge ut noen videoer i dag, ja. Ja, ha det bra!